Jeg skal på helgetur til Kristiansand, og trenger et sted å overnatte. Jeg skriver «stedet å overnatte i Kristiansand» og får opp en rekke treff i Google. Ferieleiligheter, sommerhus, fyrtårn, hytter, hoteller og til og med en bondegårdspark. Jeg vil egentlig bo på hotell. Og for å få et bedre søk, så skriver jeg «Hotell Kristiansand». Da får jeg opp en liste med hoteller, og kan øverst til høyre se hvor på kartet disse befinner seg. Det enkle er ofte det beste, heter det i en norsk reklameserie for en dagligvarekjede. Det samme gjelder søk på internett. Hvis jeg er på jakt etter opplysninger eller produkter fra et bestemt firma, så holder det å skrive firmanavnet i søkefeltet. Jeg elsker is, og særlig Henny Olsen. For å vite mer om det, skriver jeg Henny Olsen i søkefeltet, og får øverst opp et treff over hjemmesiden, der jeg kan lese om produkter, ansatte, distribusjon og andre opplysninger. Et siste tips i jakten på god informasjon er å tenke gjennom hvordan du selv vil beskrive det du er på jakt etter. La oss si du har lyst til å lære om grunnleggelsen av Kristiansand kino. Da kan det være lurt å søke historien til Kristiansand kino i søkefeltet. Og du vil få opp en god del treff. Til slutt en oppsummering. Bruk få og presise ord. Det enkle er ofte best, og tenk gjennom hvordan du selv vil beskrive det du er på jakt etter.